Hei alle sammen, og velkommen til en ny forelesning. Den første av skal vi ikke si, repetisjonsforelesningen på tema som vi allerede har hatt etter skal vi si, ønske fra dere, så gjør jeg det her. Jeg synes det her er kjempeartig, og jeg føler jo at jeg er en ordentlig lærer igjen. Den, hva skal jeg si, den her isolasjonen som vi alle sammen er en merkelig situasjon. Jeg synes det er kjempekult. Så jeg synes det er, hvis det fungerer for dere, så fungerer det definitivt for meg også. Yes! Så, vi kjører i gang med norsk politikk i dag. Norsk politikk er jo en gjenganger på muntlig eksamen. Og vi skal ta alle de her tre kapitlene nå. Det kommer til å gå litt kjappere enn når jeg har dere foran meg, for da må jeg jo ta et samspill med dere, så vi får se hvor lang tid det tar. Og som alltid, dere skriver i chatten når dere trenger pause, da tar vi pause. Jeg har lagt inn noen pauser midt i, men vi får se. Dere vet jo at jeg kan jo finne på å snakke veldig lenge, så sånn er jeg bare. That's it. Ok, vi kjører i gang. Så vi ser på de her, og det er de her tre som går igjen da rundt det her temaet. Kan det være andre kompetansemål som tar for seg norsk blandingsøkonomi, som tar for seg velferdsstaten. Som jeg sa, alt i Norge er politikk. Og sånn er det bare. Det er viktig at man setter seg inn i det, slik at man vet hva som skjer, og ikke minst slik at man vet hvem man skal stemme på ved stortingsvalg og lokalvalg. Vi kan ta det første her oppe. Utforske og diskutere. Veldig viktig de her to, spesielt den der. Hvordan man kan være med i å påvirke det politiske systemet gjennom å bruke ulike kanaler for påvirkning. Og du kan si at for å påvirke det her politiske systemet, så er det jo noen viktige momenter som går igjen. Og kanskje det viktigste er jo å bidra, gjøre sin borgerplikt ved nasjonale valg, stortingsvalg, eller ved lokalvalg. Det er den fremste kanalen som dere har for å påvirke. Alle merker det at det står kanaler. Og når det står sånne her ord i et kompetansemål, så forventes det at dere bruker faktisk den benevnelsen som en del av deres problemstilling. Det vil si at dere må bruke begrepet kanaler. Og så skal vi da se på hvilke andre kanaler enn valgkanalen dere har til rådighet for å påvirke det politiske systemet. Veldig fint kompetansemål, veldig enkelt å sette opp og forstå. Her også har jeg sett det gått igjen. Gjøre rede for. Og da er vi på sånn, se på ordlyden. Gjøre rede for. Det er redegjørelsen der dere skal da gå gjennom de viktigste momentene som skal lede opp til drøftelsen. Og der dere da skal dere svare på problemstillingen ved å gå tilbake til redegjørelsen. I en sånn klassisk sirkelargumentasjon. Problemstillingen kan ha hvilken som helst vinkling. Men det forventes jo at dere her også går tilbake til redegjørelsen og bruker den aktivt i drøftelsen av problemstillingen. Får dere til det som er sikkert sagt alt for mange ganger, en sirkelargumentasjon. I rede for styreformen og de viktigste politiske styringsorganene i Norge, både norske og samiske, og drøfte flertallsdemokratiet. Det skal vi gjøre. De viktigste politiske styringsorganene er jo alt man har av storting og regjering, fylkesting, kommunestyrer, sameting, og da drøfte hvordan alt det her henger sammen i det her flertallsdemokratiet. Som vi har sett litt på, med tanke på at nå i dag så har vi ikke en flertallsregjering, vi har en mindretallsregjering, og hva det gjør med hva regjeringen får til på Stortinget og ikke. Her har jeg også sett, analysere grunnleggende forskjeller mellom de politiske partiene i Norge. Kort og greit kompetansemål, som er veldig svært, og egentlig ganske vanskelig. Mye fordi at de politiske partiene i Norge er enkelte ganger veldig forskjellige. Man kan si at, som vi skal se på om ikke så lenge, at man bolker det inn i den sosialistiske og den liberalistiske fløyen. Så det har sånne kjernesaker som man er enig om. Derfor man har da på den her liberalistiske delen, borgerlige delen med Høyre, FRP, Venstre og KrF, de har saker som de er enige i. Og da får det her samarbeidet på Stortinget.
Mens den samme på den sosialistiske siden, de har saker som de er enige i, som de brenner for, og har da en naturlig samarbeid på Stortinget, som er det viktigste å få til. Så tenk at trenger man å finne spesifikke saker? Noen få. Vi skal se på noen få. Trenger man å finne alle sakene som gjør de politiske partiene forskjellige? Nei, overhodet ikke. Det er jo helt umenneskelig å forvente at dere skal klare det. Så her er det de tre hovedkompetansemålene som man kan tenke går igjen på en eksamen, og som dere må ha som bakteppe når dere på en måte løser problemstillingen og prøver å forstå norsk politikk. Vi skal se på det først grunnleggende i Norge, og det er hvem er det som bestemmer. Og da skal vi ta for oss de tre hovedmaktene. Vi starter med Stortinget. Stortinget er den lovgivende makten i Norge. Det neste vil da være regjeringen, som da er den utøvende makten. Så har vi den siste instansen her, så er domstolene, som er den dømmende makten. Tilsammen så blir det her maktfordelingsprinsippet, som man kan si strekker seg helt tilbake til Montesquieu, som var en fransk statsfilosof, og den franske revolusjonen, og som la grunnpilarene for det demokratiet som vi kjenner til i dag. Man kan si at det å ha denne maktfordelingen mellom de her tre organene er viktig for alle demokratier. Har du ikke det her klassiske maktfordelingsprinsippet, så har du ikke et fullverdig demokrati. Så har man jo nasjonalstater rundt omkring i verden, der man kan si at enkle av de her delene blir påvirket av de andre, og da har du ikke et fullverdig demokrati. I Norge så har vi maktfordelingsprinsippet, som gjør at vi får mye mer fullverdig, rettferdig demokrati. Så det må dere starte med. Her er the basics som må på plass først. Men vi må ikke glemme, vi har også det som kalles Sametinget, opprettet i 1989. Sametinget har ingen reell beslutningsmyndighet. De har en høringsrett som vil si at i alle saker som omhandler det samiske folket, samisk kultur og språk og samiske kjerneområder, så skal samene ha en rett til å bli hørt. Så si at de har et direkte talerør til Stortinget, som gjør at de kan komme med sine synspunkter. Det er veldig viktig det også. Så må vi ikke glemme at vi har et lokalt nivå også, mellom fylkeskommuner og kommuner. Og da, hvor mye trenger dere å gå inn på de her delene? Nei, ikke veldig mye. Så fremst ikke problemstillingen sier. Dere må ta veldig nøye de forskjellige styringsnivåene. Vi kan si at den enkleste måten å forklare forskjellen på fylkeskommuner, kommuner og nasjonalt nivå er å bruke eksempler med utdanning. Da kan dere si at på nasjonalt nivå så har vi da universiteter som dekker hele landet. Så har vi da på fylkeskommunalt nivå så har vi da videregående skoler med at et mindre geografisk område, og så har vi da kommuner helt nede på grunnnivå. Der man har barneskole, barnehage og ungdomsskole, altså grunnskolenivå. Dere bruker det eksempelet, så viser dere at dere har forstått denne nivåindelingen. Så spørsmålet er jo da, hvorfor har vi delt inn på denne måten? Og da kan jeg bruke et eksempel som en av mine tidligere elever sa. Lokale politikere, lokale problemer, som er veldig fin. Regjeringen kan ikke sitte på Stortinget og detaljstyre hver enkelt kommune. Du trenger lokale politikere som tar lokale beslutninger, som kjenner til hvordan det er i kommunen, og kjenner til problemene som man må ta tak i. Og det er jo helt umulig at regjeringen og Stortinget skal ta for seg alt i Norge. Så det er en kort, grei forklaring på forskjellene på nasjonalt, fylkeskommunalt og kommunalt nivå, og grunn til at vi har det her. Så her er det basicen. Dere må ta Martin maktfordelingsprinsippet, Sametinget og de her lokale nivåene for å forklare hvordan har vi gjort det i Norge. Men hvem er de her politikerne? Jo, de er oss. De skal komme fra folket.
Og de skal representere oss, uansett om det er på hvilket nivå det er, om det er kommunalt hvilket, eller nasjonalt nivå. I Norge så har vi det som kalles representativt og indirekte demokrati. Ved stortingsvalg eller lokalvalg så stemmer vi da på de her representantene. Og så sender man da de her representantene alt etter hvor mye oppslutning de får til, her, til for eksempel Stortinget, som vi ser her. Her er stortingssalen. Her sitter de her 169 representantene som dere har stemt på. Og de skal ta avgjørelse for oss. Så vi sier at vi må stole på at de politikerne som vi stemmer inn, faktisk tar de, den avgjørelsen som vi ønsker at de skal ta. Men vi har også det som kalles direkte demokrati, også til en sånn folkeavstemning eller referendum. Og det har vi hatt 6 ganger i Norge. Og da tenker man at når en sak er så stor at selv ikke Stortinget kan ta den avgjørelsen, at man må på en måte spørre hele folket, så kjører man i gang en folkeavstemning. Da har man da direkte demokrati. Så man sier at alle i Norge får da være med på å si sin mening. Og da, den første var i 1905, da stemte vi over unionsoppløsninga, og om Norge skulle bli et demokrati, og folket sa ja på begge. Det neste var da i 1919 og 1926, da var det forbud mot salg av brennevin. Det er interessant at i 1919 så sa vi ja til forbudet, mens i 1926 så sa vi nei. Neste var da norsk medlemskap i EU, første i 1972, og det andre i 1994, begge ganger ble det nei. Så kan vi si at vi har direkte demokrati i Norge også, men vi bruker det ikke. Vi bruker det når vi trenger å bruke det. I Sveits så er jo et eksempel på et land som benytter seg av direkte demokrati. Det er jo delt inn i mindre valgkretser, hvor da hele befolkningen da, inn i her forskjellige kretsene da, møtes 2-6 ganger i året, og alle får lov til å være med og si sin. Så det er spørsmålet, hvorfor kan vi ikke bruke direkte demokrati hele tiden? Jo, det tar veldig lang tid. Og hvis det norske folket skulle være med og si sin mening direkte om alle saker, og være med og stemme, så ville vi ha fått gjort ganske lite i Norge. Vi må stole på at de her politikerne som vi stemmer inn faktisk gjør jobben sin. Så har vi jo andre mekanismer som kan sjekke det. Som vi sier at Stortinget, et av Stortingets hovedoppgaver er jo å følge opp om regjeringen gjør jobben sin. Regjeringen er jo den utøvende makten. De sitter ved roret og styrer skuta, mens Stortinget da skal passe på at regjeringen faktisk kjører den kursen som Stortinget har vært med på og sagt at de skal styre etter. Vi skal se litt på valgresultatet fra 2017, og det her er da stortingsvalg. Og da kan vi da se alle de her forskjellige partiene som da har kommet inn. Vi kan starte der borte med Arbeiderpartiet, som fortsatt er Norges største parti. Arbeiderpartiet gjorde ikke et bra valg i 2017, og gikk ned med 3,5 prosentpoeng, og endte opp med så mange mandater på Stortinget. Vi kan si at de nederste tallene her er mandater på Stortinget. Så vi sier at et mandat er da en person som da skal stemme over saker som blir tatt opp på Stortinget. Høyre, Norges nest største parti, gikk også litt tilbake. Han fikk så mange mandater, 45, og så baller det bare på seg bortover her. Fremskrittspartiet, Senterpartiet, SV, Venstre, og så videre, og så videre, og så videre. Man kan si at det som går igjen her, det så man også ved lokalvalget som var i fjor. De samme partiene går tilbake, som vi sier Arbeiderpartiet og Høyre, mens de samme partiene gikk fram, Senterpartiet, SV, Miljøpartiet, De Grønne og Rødt gikk fram i alle, så å si alle fylker og kommuner. Skal vi se litt på grunnen til det? Kan vi si at det partiet som gjorde det beste valget, både på siste stortingsvalg og lokalvalg, var jo Senterpartiet. Så var det en fantastisk bra valg. Så kan vi si at husk den her. Arbeiderpartiet er fortsatt Norges største parti. Og spørsmålet blir jo da hvorfor Arbeiderpartiet ikke fikk denne regjering.
Jo, det har med sammensetningen på Stortinget. Så kan man si at Erna Solberg og sin borgerlige fløy har flertall på Stortinget, mens Jonas Gahr Støre og Arbeiderpartiet med den hva vi skal si, rød-grønne fløyen på Stortinget har ikke flertallet. Selv ikke når man tar med MDG og Rødt, så får ikke Arbeiderpartiet og Jonas Gahr Støre flertall. 81 mandater mot Erna Solberg, som her får 88 mandater med at de har Høyre, Frp, Venstre og KrF, som da er deres naturlige samarbeidspartner på Stortinget. Og det er utrolig viktig at dere forstår. Det magiske tallet her, 85, bestemmer hvem som får flertall på Stortinget. Og har du noen kompiser på Stortinget, som Erna Solberg da har, og hadde på ved forrige stortingsvalg, så får du da tilbud om å danne regjering. Selv om Arbeiderpartiet ble det største partiet, så fikk ikke Jonas Gahr Støre tilbud om å danne regjering. Her ser man da selve stortingssalen, og her er jo en inndeling etter farge, så de sitter jo spredt omkring. Hvis dere husker denne buen fra det første bildet med stortingssalen, så er det her man sitter da for å votere og stemme over forskjellige saker. Her er det antall representanter som de forskjellige partiene har. Denne er veldig interessant og viktig at dere setter dere inn i. Her er samarbeidsalternativer. Og tilbake til det jeg sa om at man må ha flest kompiser på Stortinget. Du kan si at her, denne streken, det er det antall man må ha for å ha flertall på Stortinget. 85 mandater. Så kan man se at her, Arbeiderpartiet, Senterpartiet og KrF, ikke nok flertall. Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV med 79 mandater er jo de naturlige samarbeidspartene på den sosialistiske siden. Fikk da ikke nok mandater til å true den borgerlige fløyen. Mens her kan vi skal si, var dagens regjering, Høyre, Frp, KrF og Venstre, med 88 mandater, fikk da nok til å danne flertall. Så kan vi si at her har vi mindretallsregjering, og her har vi flertallsregjering, og det magiske tallet er 85. Har du mer enn 85 mandater, skal vi si, har du mer enn 85 mandats oppslutning på Stortinget, så har du en flertallsregjering. Hvis du ikke har det, så er du per definisjon en mindretallsregjering, og da må du søke støtte fra Stortinget i alle saker. Og du kan si at det må dagens regjering i dag. Her er dagens regjering, Høyre, og så er det Venstre, og KrF har da 61 mandater på Stortinget. Klassisk mindretalsregjering, og må da søke støtte fra Frp i alle sine saker. Og så kan man jo tenke seg, hva skjer? Hva skjer hvis man ikke får denne støtten? Vi kan diskutere det litt senere. Det som er interessant er at KrF her, gjorde et veivalg for en kort tid siden, der man da hadde et ekstraordinært landsmøte der man stemte om man skulle da gå mot den sosialistiske siden eller mot den borgerlige siden. Jeg kan si at ved det landsmøtet så valgte man da å fortsette med den borgerlige siden, som også er grunnen til at KrF nå er der. KrF er i dagens regjering, og ikke i samarbeid med Arbeiderpartiet. Hadde KrF gått den andre veien og søkt et samarbeid på Stortinget med Arbeiderpartiet, så ville vi hatt et regjeringsskifte, mest sannsynlig. Kan sikkert si at de her to månedene har kontroll på hva er forskjellen på flertall og hva er forskjellen på mindretallsregjering. Men dere må også kjenne til et parti og koalisjonsregjering. Og et partiregjering er jo, som man godt forstår av ordlyden, det er et parti som da sitter i regjering. Det har vi ikke hatt siden Arbeiderpartiet hadde stor oppslutning etter 2. verdenskrig og gått opp mot på 60-tallet. Nå i dag så er det mest vanlig med koalisjonsregjeringer for å søke flertall på Stortinget. Så vi sier at det er flere partier som går sammen for å danne en regjering, flertall på Stortinget. Så kan man tenke sånn, er denne regjeringen, er den styringsdyktig? Ja, så klart er den det. Det er ikke noe, altså, man ønsker jo å ha et flertall på Stortinget. Men man kan godt klare å styre uten problem i en mindretallsregjering. Man søker jo da bare støtte fra sak til sak. Og så tenker man da at jo,
Hvis du ikke får gjennom din sak på Stortinget, så er det jo egentlig det folkets vilje. Det er jo vi som har stemt fram representantene på Stortinget. Og det er jo ikke slik at et parti skal få gjennom alle sine saker hver eneste gang. Det går på tvers av folkesuverenitetsprinsippet, som vi skal se litt på senere. Ja. Ja, som jeg sa, dagens regjering er jo nå i dag en mindretallsregjering, og trenger da flertall på Stortinget med å primært å søke støtte til FRP. Det, FRP gikk jo da ut av regjeringen og sa da ganske klart at de ville ikke føle seg bundet til Granavolden-plattformen. Jeg tenker at Granavolden-plattformen er jo bare et navn man gir til et felles politisk samarbeid. Når flere partier går sammen i en koalisjonsregjering, så møtes man en plass. I dette tilfellet var det på Granavolden. Jeg tror det var et gjestegiveri eller noe sånt. Og så blir man enige om veien videre. Krangler og forhandler og gir og tar litt med tanke på politiske spørsmål. Nå er FRP ikke bundet lenger til Granavolden-plattformen. Og som de sier, kommer til å føre sin egen politikk ut fra sitt eget partiprogram. Det er mange grunner til det. En av de siste grunnene var jo denne her IS-kvinnen som da ble tatt til Norge med at hun hadde syke barn. Man tenker var det som fikk dråpen til å renne over for FRP. Men det var jo flere saker da der FRP ikke var enig med det som ble besluttet av regjeringen. Så får vi se hvordan det her går. Man tenker seg at FRP vet vel hva de gjør, at dette er noe mer enn bare et politisk stunt, men en del av den kan vi skal si, påtroppende valgkampen opp mot neste stortingsvalg, som er om ikke så veldig lenge. Skal vi se. Ja. Da er jo spørsmålet, vi skal se litt på senere, med tanke på konseptet med parlamentarismen. 3 av 7 FRP-statsråder går tilbake til Stortinget. Der må tenke sånn at regjering og storting er ikke det samme. De er atskilt. Tilbake til det vi sa først om maktfordelingsprinsippet. Hvis du sitter på Stortinget og du får tilbud om å gå inn i regjering, så forlater du din plass på Stortinget, så går du inn i regjering. Da kommer en vara inn og tar din plass på Stortinget og representerer partiet, ikke deg. Den varen representerer partiet Høyre, eller FRP, eller Arbeiderpartiet. Så lenge du sitter i regjering, så sitter du i regjering. Hvis du da kommer tilbake til Stortinget, som da har i dette tilfellet Siv Jensen, Sylvi Listhaug og Jon Georg Dale gikk tilbake til Stortinget, da tar de tilbake sin plass. Da må varen gå ut og gå tilbake til sitt eget liv og hva en vare gjør ute i det norske samfunnet. Så det er veldig viktig å forstå at Stortinget og regjering er ikke det samme. De skal være atskilt. Og som jeg sa, kan det bli regjeringskrise? Når kan dette skje, og hva skjer da? Jo, i utgangspunktet så kan det det, men det trenger ikke å bli noen regjeringskrise. Det kommer an på hvor viktig sak Høyre ikke får gjennomslag. Hvis det er en veldig viktig sak for Høyre, som vil si en kjernesak som regjeringen ikke får gjennom, så kan man si, hvis man strekker det langt nok, å si at regjeringen har ikke tillit på Stortinget. Og da må Erna Solberg tenke seg godt om hun ønsker da å fratre og gi jobben videre til noen andre. Med at det er så kort tid til neste stortingsvalg, så tviler jeg sterkt på at det kommer til å skje. Men sannsynlig så kommer nok Erna Solberg til å fortsette helt til neste stortingsvalg, og så får vi se hva som skjer da. Vi skal se litt på det lokalvalget, og her er da kommunevalg for hele Norge her i 2019. Og da kan man se at mye av de samme resultatene går igjen. Du kan se at Arbeiderpartiet her borte gjorde et forferdelig dårlig valg over hele linjen, som dere ser her. Jevnt over i hele Norge på kommunevalg så gikk Arbeiderpartiet tilbake 8,2% på poeng. Forferdelig dårlig valg av Arbeiderpartiet. Høyre gikk også tilbake. Man kan si at denne trenden går igjen både i fylkesting og kommunevalg. Og da tenker man at en av de forklaringene er en slags dreining
i politikken. Kan vi si at folket man har sett en dreining i folket politisk. Man sier at folket ønsker ikke lenger en så utbredt, kan vi si, helhetlig politikk. For de her to partiene står for er jo en helhetlig politikk som skal ta for seg alle saker. Og så kan man da stille spørsmål om hvilke partier har ikke en helhetlig politikk. Jo, det kan man si at de her småpartiene, selv om Senterpartiet er jo ikke noe småparti, men de har veldig spesifikke saker. Jeg skal komme litt mer tilbake til det. Spørsmål? Du kan si at det var flere saker. De to partiene i regjering som nok var mest uenige, var nok KrF her og FRP, som da hadde flere saker som stridet mot hverandre sine partiprogrammer. Den siste saken var jo den her IS-kvinnen, som de da var uenige at regjeringen skulle da bestemme å ta tilbake til Norge. En annen sak er jo de her bompengene, som man ser at FRP ikke har klart å få gjort noe med. Der man har sett de her bompengepartiene, som da har spruttet opp som paddehatter i alle større fylker og byer, er jo på en måte en direkte trussel mot FRP. FRP skal jo være det partiet som er si, anti-bompengepartier, men har jo da ikke klart å få det gjennom den politikken i Norge. Så det er noen flere saker som gjorde at FRP til slutt valgte å gå ut av regjering. Som er jo en historisk hendelse, med at man da går ut i løpet av en regjeringsperiode. Trenger det å ta veldig nøye hvilke saker som FRP ønsket, eller som FRP ønsket forandring på? Nei, egentlig ikke. Det er ikke nødvendig på eksamen. Hvis problemstillingen tar for seg at dere skal nevne de her kriteriene, så er det jo helt nødvendig. Utover det, så vil ikke en problemstilling være så spesifikk. Den vil ikke gå så direkte inn på en så spesifikk enkel hendelse. Utover det at man må kunne reflektere over at partier er uenige, og at det var enkeltsaker som gjorde at FRP da valgte å gå ut av regjering. Det som er mye viktigere å forklare er jo hva har det gjort med selve parlamentarismen? Hva har det gjort med regjeringen? Har regjeringen den samme beslutningstyngden på Stortinget? Nei, det har den ikke. Og det å kunne forklare forskjellen på flertallsregjering og mindretallsregjering, med tanke på støtten og tilliten på Stortinget, mye viktigere enn å liste opp enkeltsaker. Selv om de kunne være interessante også å diskutere og forklare. Ok, vi går tilbake til den her. Man kan si at de her mindre partiene, man kan si, eller ensakspartiene, Senterpartiet, Miljøpartiet De Grønne, SV, og også Rødt, står for viktige enkeltsaker som de store partiene ikke har klart å fange opp. Du kan si at Arbeiderpartiet og Høyre har ikke klart å fange opp godt nok saker som det norske folket nå viser at de er mer interessert i. Så kan man da stille spørsmålstegn ved hvilke saker er det Senterpartiet står for. Jo, du kan si at det er jo distriktspolitikken. Samtidig som at Senterpartiet er jo det mest utpreget nei til EU-partiet, som helt klart har påvirket mye av valgoppslutningen. Sammen med Miljøpartiet De Grønne, som også har gått fram, hvilken sak står de for? Jo, det er jo miljø. Alt av saker med miljø og den pågående klimakrisen har man sett at norske folket da ønsker et mer politisk fokus på. Sammen med Sosialistisk Venstreparti og Rødt, som står for mye av de samme sakene, som tar for seg det å utligne sosiale forskjeller i samfunnet, det å ta seg av de svake i samfunnet, det å bekjempe sosial dumping, for eksempel, er noe som de her to partiene står sterkt for. Noe som man kan si at det norske folkelige ønsker, at man skal ha mer fokus på. Så man kan si at det er enkeltsaker, enkeltsakspartiene, som på en måte har vunnet fram, både ved stortingsvalget og ved lokalvalgene. Og de her to store helhetspartiene
har da tapt terreng politisk over hele Norge. Det er et sånt politisk skifte som er veldig interessant å se på. Som jeg håper alle dere følger med på det. Det er ikke lenge til neste stortingsvalg. Hva gjør Arbeiderpartiet og Høyre, spesielt Arbeiderpartiet, må gjøre noe for å unngå å tape enda mer terreng som de har gjort de siste par årene. Arbeiderpartiet kan ikke være fornøyd med en slik utvikling. Både her, skal vi se, både her på stortingsvalget, med å gå så mye tilbake, miste så mye terreng på Stortinget, samtidig som man da har sett på de her lokalvalgene. Over hele Norge har Arbeiderpartiet tilbake, og må gjøre noe for å tilpasse seg, hva skal vi si, den nye politiske folkeviljen, som ønsker mer fokus på viktige enkeltsaker. Og da er det vanskelig for et helhetsparti, som har en helhetlig parti, politikk, som da skal ha en mening om alle viktige saker, og da må gjøre forskjell på dem. Det er ikke enkelt å få til. Du kan si at enkeltpartier, la oss si, jo da, du får gjennom din sak, men kan du si ja til alt? Kan man gi sin tilslutning til alle forslag? Nei, man kan ikke det. Så der er det at veldig spennende å se opp mot neste stortingsvalg, hvordan det går. Dette var kommunevalget, her er fylkesvalget. Man ser akkurat det samme. Her er jevnt over hele Norge. Arbeiderpartiet går veldig tilbake. Høyre går også tilbake, men ikke så mye. Og se på Senterpartiet, som raser fram her. FrP går også tilbake. Samme partiene går fram. Miljøpartiet, De Grønne. Sosialistisk Venstreparti. De her regjeringspartiene går tilbake, og Rødt går fram. Klassisk. De her ettsakspartiene. Så ser vi det også Venstre går kraftig tilbake over hele fylkestingsvalgene, over hele Norge. Her er da fra kommunevalget i Troms og Finnmark. Og vi ser den samme trenden her. Arbeiderpartiet går veldig, veldig mye tilbake, og se på Senterpartiet. Har en fantastisk framgang. Høyre går tilbake, samme her. SV går fram, Fremskrittspartiet går tilbake, og de her mindre partiene går fram. Tydelig at den trenden man så på stortingsvalget i 2017 har fortsatt inn i lokalvalgene i 2019. Veldig spennende å se hvordan det her skiftet i folket faktisk utspiller seg, ikke bare på nasjonalt nivå, men også på lokalt nivå. Her er fylkestingsvalg i Troms og Finnmark, og man ser akkurat det samme. Arbeiderpartiet går kraftig tilbake, og Senterpartiet raser fram. Og det samme ser man på de andre partiene. Følger den samme trenden som nasjonalt. Så har man fått inn andre mindre partier. Man har fått inn, skal vi se, her, kommunevalget. Så har man fått inn nei til bompenger i Tromsø. Der igjen har vi da et helt nytt parti, som da har fått oppslutning ved kommunevalget. Her er også en av grunnene til at FrP valgte å gå ut av regjering. FrP kan ikke ha slike ensakspartier, som stiller til valg ved en kjernesak som FrP står for. Man kan ikke ha for mange slike nei til bompengepartier rundt omkring i landet før FrP mister alt for mange av sine kjernevelgere. Og her på fylkestingsvalget fikk man da inn et nytt her nede, Nordkalott-folket, som da også er inne på fylkestinget. Ja, kan si at slik blir representantfordelingen. Vi trenger ikke bruke så mye tid på det. Det som er interessant er at Arbeiderpartiet og Senterpartiet får da lik representantfordeling på fylkestinget. Her er en annen inndeling. Da man da ser alt i ett. Trenger ikke å bruke så mye tid på det. Denne er kanskje litt mer interessant for å da se hvor mye gikk man tilbake.
Jeg kan si at Arbeiderpartiet gikk mistet 5 representanter på fylkestinget. Så SV gikk fram med 3, Høyre mistet 2, SV gikk 4 fram. Så de hadde 1, nå har de 5, gikk 4 fram. Nei til bompenger i Tromsø har jeg inne med 4, Frp mistet 1, MDG fikk 1 mer, Rødt mistet 4 representanter. Ikke et bra valg for Rødt heller. Venstre mistet 1, og du kan si at KrF beholdt sitt, og by- og landlista kom da inn med en representant. Den her er ganske interessant. NRK har gjort en analyse av valget. Mye av det samme som jeg har snakket om med den her nye politiske skiftet i Norge, med at helhetspartiene sliter med å få folkets oppslutning, mens de her mindre ett parti, ett slags partiene, fosser fram. Og så får vi se om det her står seg til neste stortingsvalg. Da tar vi en kjapp pause. Og så kommer vi tilbake etter et kaffebytte. Vi ser det. Yes. Håper alle sammen har hentet seg en kopp kaffe. Som jeg sa tidligere, det er viktig å ta vare på de små øyeblikkene i livet, og et av de er faktisk å drikke en god kopp kaffe. Jepp, vi går videre. Vi skal se litt på hva partiene står for. Da tenker man at man grovt sett deler inn i denne partilinjen, der man har da denne røde siden på denne siden, venstre siden, så har man da sentrum, og så har man da den blå høyre siden, borgerlige siden. Grovt sett så vil man se at de fleste partiene i de fleste saker havner inn på denne partilinjen, på de her posisjonene. Da kan man si at hva er da forskjellen på de her partiene? Man kan si at denne siden er utpreget sosialistisk. Denne siden er utpreget liberalistisk. Som da vil sette føringer for hvor man står i forskjellige saker. Kan si at, hva er sosialistisk? Man kan si at det, hvis man er sosialistisk parti, så legger man stor vekt på fellesskapet. Man ønsker en sterk stat som er aktivt med i samfunnet og som regulerer og setter føringer for hva som skal skje og hva som ikke skal skje. Med at man har et sosialistisk grunnsyn, så ønsker man jo også utligne forskjellene i samfunnet. Sosiale klasseforskjeller ønsker man å utligne i et samfunn. Primært er jo det SV og Rødt som er de utpregede sosialistiske partiene. Arbeiderpartiet er jo også et sosialistisk parti, men de er vel eneste partiet som er sosialdemokratisk. Og det som er hovedprinsippet med det, er at man ønsker da å bruke demokratiske kanaler, som valg, stortingsvalg, lokalvalg, for å oppnå et sosialistisk samfunn. Arbeiderpartiet har jo flere saker som er utpreget sosialistiske, men man har sett at i enkelte saker, som for eksempel EU-medlemskap, vil man da se at Arbeiderpartiet flytter seg helt hit, og blir da kompis med Høyre og Venstre, som er de to andre utpregede EU-partiene i Norge, som da er jo da på den helt andre siden på denne partilinjen. Denne sentrumspartiene kan vi si at det er partier som har saker som går begge veiene. Kan vi si at de har ikke låst seg enten til den borgerlige siden eller til den sosialistiske siden. Og det er saker som går begge veien. Og da kan man si at Senterpartiet er jo den naturlige samarbeidspartneren i dagens politikk, med Arbeiderpartiet og SV på den sosialistiske siden. Men Senterpartiet har jo da vært i regjering med borgerlige partier tidligere også. Så det her kan skifte. KrF og Venstre er de partiene som man tenker er mest, har flest saker som går mot den her borgerlige siden. Og da er de naturlige samarbeidspartnere på Stortinget. Som vi så tidligere, grunnen til at Erna Solberg der får danne regjering, er at hun har flest kompiser på Stortinget til sammen. Man sier at FRP, Venstre og KrF
er hennes kompiser, eller samarbeidspartnere, og vil da, har da gitt henne et flertall på Stortinget. Jo mer man kommer mot denne siden, så blir man mer og mer konservativ. Da ønsker man å bevare tradisjonelle verdier i samfunnet, og at endring ikke må skje for brått. Og det er jo spesielt KrF, men også Høyre, og også Senterpartiet har vist seg utpreget konservativ. Mer på den borgerlige siden så er man utpreget liberal. Og du kan si at denne begrepet står i sterk kontrast til dette begrepet, mer sosialistisk. Og det er de to hovedmotpolene, kan vi si, i norsk politikk. Da ønsker man at enkeltindividet og dets rettigheter skal stå i sentrum. Så ønsker man at staten skal, makt skal begrenses. Man legger mer opp til individets frihet, og at det skal være mer opp til deg å klare deg i det norske samfunnet. Så da står jo helt i kontrast til den sosialistiske delen, som ønsker da aktivt å gå inn og utligne forskjellene i det norske samfunnet. Det vil si at man ønsker da denne sterke staten som skal gå inn og regulere og utligne de her klasseforskjellene. Mens på denne liberale siden så blir det litt mer opp til deg som enkeltindivid. Og da er det jo et bra spørsmål om man kan få det til med å ha en utpreget liberal politikk. Jo, kan man si at hvis man ser til USA, så kan man jo si at svaret er nei. Men at USA er jo et utpreget økonomisk liberalistisk samfunn, der man har en utpreget økonomisk frihet med en fri konkurranse og få regulering fra myndighetene, og det skal være fritt spill fra markedskreftene. Ønsker vi at Norge kommer hit? Nå er jeg veldig politisk og valgt side, så nei, egentlig så ønsker vi ikke det. Grunnen til at Norge er et så fantastisk flott samfunn å leve i, er at vi har en sterk stat som er med gjennom velferdsstaten og gir oss alle sammen de samme mulighetene til å klare oss i livet. Så her er den grunninndelingen, hva partiene gjør og hvor de står henne, og så vil det da være enkeltsaker. Og da kan vi si at en av disse enkeltsakene er jo skatt. Så kan vi si at den sosialistiske siden her ønsker et jevnt høyt skattenivå. I en klassisk omfordelingspolitikk der man tar inn penger, skatteavgift, merverdiavgift, trygdeavgift, hvor man da gir pengene tilbake til samfunnet i et forsøk på å utligne forskjeller, sosiale forskjeller. Så vil man da si at den liberale siden ønsker da mindre skatt, som sier at man ønsker da at det er mer opp til deg, som enkel individ, å skaffe deg da den her minimumslevestandarden. Og på en måte at du skal kjøpe deg din egen lykke. Andre saker er jo privatisering av offentlige tjenester. Da vil man si at den sosialistiske siden, da spesielt Rødt og SV, ønsker da mindre privatisering av offentlige tjenester, mens den her liberale siden da ønsker mer privatisering av offentlige tjenester. Som er jo veldig betegnende for hva står liberalismen for. Jo, den ønsker jo da at statens makt skal begrenses, og at det er mer opp til deg som enkeltmenneske å på en måte kunne kjøpe da private velferd. En annen sak som jeg nevnte litt i starten er jo da EU, og da ser man jo da at man forandrer plass fullstendig. Arbeiderpartiet vil da flytte seg helt opp hit, sammen med Høyre og Venstre primært, hvor da Senterpartiet da, der er de, vil flytte seg helt ut hit sammen med Rødt og SV, som er et veldig sånn ja eller nei spørsmål. Fremskrittspartiet har vinglet litt frem og tilbake om de er for eller imot EU. De har vært både for og de har vært både imot EU. KrF har ikke det her spørsmålet som en kjernesak, og vil da som oftest stemme i favør av Høyre, sier de, da er den klassiske samarbeidspartneren på Stortinget. MDG er jo også veldig usikker på hvor de står henne med tanke på EU-medlemskap. Men som jeg har forstått, så er MDG i alle saker som har med miljø å gjøre, så vil de da støtte en slik sak. Og hvis da EU da kommer med
en lov som er bedre med tanke på miljøvern, så vil jo da MDG helt naturlig støtte den saken. Så mer enn det her trenger dere å kunne forklare om forskjeller på politiske partier i Norge? Nei, egentlig ikke. Ta en 2-3 saker som jeg nevnte. Skatt, privatisering, offentlige tjenester, EU. Så er dere helt der med å kunne på en måte forklare de grunnleggende forskjellene på politiske partier i Norge. Men som sagt, det viktigste er å forklare hva er forskjellen på den liberalistiske siden her og den sosialistiske siden her. Da har dere på en måte den grunnleggende forståelsen for hva som skiller partier i Norge. Ja. Så skal vi se på en annen, et spørsmål. Hvem andre har makt til å påvirke norsk politikk? Og da tenker jeg at det spørsmålet ønsker jeg å stille til dere i chatten. Vi har gått gjennom de vanlige valgkanalene, som vil si stortingsvalg og lokalvalg. Vi har Sametinget. Vi har, ja, det er vel de som regnes som de vanlige valgkanalene. Men hvem andre har mulighet til å påvirke norsk politikk? Som jeg sier, hvem andre kan påvirke utenom de vanlige valgkanalene som er gått gjennom der? Ja. Ja, så klart. Ja, helt klart. Men da er vi inne på det som kalles folkesuverenitetsprinsippet. Vi skal se på det også. Men det er også en del av denne valgkanalen. Men du har jo også rett, egentlig. Hvordan kan vi påvirke politikken utenom de her valgkanalene? Ta med en liten kaffe her borte. Media, veldig bra. Vi går videre med en gang. Nydelig. Ja, helt klart. Media har en helt særstilling i samfunnet. Spesielt i det norske samfunnet, som er et utpreget demokrati, der pressefriheten står sterk, og ytringsfriheten til pressen står veldig sterkt. Og du kan si at media i form av å være den fjerde statsmakt skal jo ha denne rollen som vaktbikkje i det norske samfunnet, med hele tiden å ha et granskende syn og et si, upartisk syn på spesielt hva beslutningstakere i samfunnet gjør. Da er det norske politikere både på Stortinget og lokalt også. Hva gjør politikerne? Og gjør de jobben sin? Så klart. Veldig bra. Veldig bra. Yes. Vi skal se på det når vi snakker om i kapittel 8. Hva kan du gjøre for å påvirke norsk politikk? Der er jo en av de virkemidlene er jo demonstrasjon. Men jeg kan si at jo da, når man demonstrerer, så ønsker jo man at masse medier skal komme. Det er ikke noe morsomt å bare du demonstrerer, og så får du null dekning i media. Da kan vi jo stille spørsmåltegn med hvilken effekt hadde det. Så klart det hadde jo sin effekt med alle de som var der, alle de som kom og så på, ville jo da bli påvirket av det man demonstrerte for eller imot. Men man får en mye større politisk punch hvis man da får inn masse medier som da dekker da saken. For det medier da kan gjøre, som er, skal vi se, der ja, de kan stille spørsmål til politikerne i etterkant, og da helst med politikere som da møter opp på denne demonstrasjonen. Så de må svare på spørsmålet, eller de må i alle fall komme med et spørsmål, et svar i etterkant. Kan ikke vri seg unna så veldig lenge når media setter søkelys på en sak. Og jo mer dekning man da får i media, og jo flere medier, altså alle aviser og TV-kanaler som kjører saken, Jo vanskelig blir det jo da for regjering og beslutningstakere å bare snu ryggen til og tenke at nei, det her gidder jeg ikke å svare på. Men det går ikke å gjøre det. Du må svare på saken. Og så må du på en måte ta stilling til folkeviljen. Helt klart hvis det er noe som
en sak som hele folket ønsker skal bli en forandring på, så må man jo da ta stilling til det som kalles folkesuvereniteten. Den kan man ikke snu ryggen til som politiker. Ja. Her er da et fint spørsmål. Er rett at media skal ha slik makt? Er det alltid bra? Er det tilfelle der media faktisk kan gå feil? Jeg kan bruke litt tid på det. Tenk litt ut et fint svar på det. Når kan media gå feil? Tar og drikker litt kaffe mens. Jeg kan si at det viktigste her er jo å ta med den her at media setter den politiske dagsorden med at de har fokus på politiske saker. Det kan være en enkel sak som man da kjører over kanskje dager, uker. Og da sier man at media setter den politiske dagsorden. Veldig vanskelig for regjeringen eller kommunestyret eller hvem det nå måtte være. Og ikke ta stilling til det som media da setter søkelys på. Ja, men vi kan gå videre. Jeg kan si at der media kan gå fel hvis man da har for mye fokus på enkelindivider. Så vi sier at hvis media kjører en sak, og det er et menneske som får hele denne tyngden av media, så er ikke det bra i det hele tatt. Et av de en mamma-mafian? Ja, ok, ja da, ja da. Nei, du kan si at nei, media er ikke upartisk i alle saker. Som er litt forskjellig fra hvilken avis, for eksempel, du forholder deg til. De bør jo være upartisk. Og da spesielt, la oss si, NRK. NRK bør jo være upartisk. Og ikke ta et bastant ståsted i en politisk sak. Og prøve å belyse saken fra begge sider og være opplysende overfor det norske folket. Veldig viktig at media kjenner der sin besøkelsestid. Det er ikke bra hvis det blir veldig tydelig hvor media står. La oss si en avis er utpreget støttespiller til en eller annen sak, eller et eller annet parti. Da mister media på en måte mye av sin troverdighet som den fjerde statsmakt. Jep. Veldig bra. Ja, det som er sagt her var at media kan ha såpass mye fokus på enkeltsaker, at andre større saker som kanskje har en større viktighet da, forsvinner ut av mediebildet. Ja, helt klart. Jeg har ingen konkrete eksempler, men jeg er helt enig med den. Og da må man jo stille spørsmålstegn med hvorfor det er slik. Altså, en av grunnene er jo at kan vi si, media, da aviser, primært har jo vært under stort press de siste par årene på grunn av internett og på grunn av at færre og færre leser da papiravisen, og media har da sett et fall i inntekt. Så vil si at man blir mer og mer tabloidisert. Et tabloidisert media vil da ikke ha fokus på viktige enkeltsaker mye, fordi at det er kanskje ikke det som brorparten av folket ønsker å lese om. Enkle ganger så ønsker folket å lese om tabloidnyheter, skal vi si lett underholdning. Og da forsvinner da, skal vi si, de store sakene. Som ikke er en heldig utvikling i det hele tatt. Man har sett at ja, det er også veldig dyrt. Det å gjøre gravende journalistisk arbeid, det er dyrt. Og det er ikke alle mediehus som har råd lenger til å ha sånne her, kan vi si, prosjektgrupper som gransker
som gransker enkeltsaker over lengre tid. Det tar masse tid, det tar masse penger. Vi skal se om vi finner noen sånne eksempler på mediehus som fortsatt har sånne her spesialgrupper som kjører god gammeldags gravende journalistikk, som var jo egentlig det media står for, ikke sant? Som den fjerde statsmakt. Der, hvis det er noe som skjer i samfunnet, noe som ikke er bra, så skal jo meningen ha den rollen. Helt klart, jeg er helt enig. Et av de eksemplene som jeg alltid bruker, er jo Gerdli Valla og Ingunn Yssen, som da var en sak som de gikk fullstendig ut av proposisjonene. Kan vi si at Gerdli Valla trakk seg da til slutt som leder, jeg tror det var for LO, på grunn av en konflikt hun hadde med Ingunn Yssen. Gerdli Valla var jo en fantastisk sterk kvinne, en virkelig bauta innenfor norsk politikk, og ble jo da rett og slett korsfestet i media i ukesvis, opp til det punktet at hun valgte å trekke seg. Det var jo synd. Det er jo synd at norsk politikk mistet da en så dyktig og sterk politisk kvinne. Der kan man jo si at media gikk feil. Og jeg tenker man jo at det var jo media også enig med i etterkant. At de tok selvkritikk. Her hadde man gått alt for hardt ut for å dekke da Gerdli Valla, som tenker seg hvordan det var. Altså, hver eneste dag du står opp om morgenen, du ser ansiktet ditt i alle forsyn på alle aviser. Gerdli Valla gjorde det, Gerdli Valla sa det. Og da holder du ikke ut så lenge. Fint eksempel på der masse medier kan gå feil, rett og slett. Her er andre ting utenom valgkanalene vi snakket om, og media som kan påvirke politiske avgjørelser i Norge. Veldig bra, veldig bra. Flink dere her. Ja. Du kan si at ja, diverse organisasjoner, helt klart. Store organisasjoner med betydelige mengder penger. Som for eksempel arbeidstakerorganisasjoner, fagforeninger. Min fagforening er Utdanningsforbundet, et stort og sterkt forbund som har masse penger og kan stå i streik egentlig så lenge vi vil. Skal vi si at når Utdanningsforbundet velger å uttale seg i media, så vil Stortinget og regjering faktisk lytte til hva er det Utdanningsforbundet nå kommer med. Mye fordi at vi har den makten til å gjøre det. Men også næringslivstopper i samfunnet som eier mye av kapital, og som eier bedrifter, som eier egentlig arbeidskraft i samfunnet, kan da sette makt bak sine krav. Skal vi se, er det den? Her, ja. Her er den, er vel den oppdaterte, som hvis den er, nei, det er 2017. Her er et annet år, 2016. Jo da, vi bruker bare den her. Oversikt over for 3 år siden, noen av Norges rikeste. Det her vil jo forandre litt. Og nå har vi da Fredriksen da forlatt Norge. Han er jo ikke lenger norsk statsborger. Så kan vi si at han har tatt med seg mye av det han eier og liksom formuen sin. Han skatter ikke lenger til Norge. Så vi sier at den kommunen har skattet til, det er jo i mange på flere hundre milliarder. Nei, millioner. Den makten har de her næringslivstoppene. I tillegg så, som vi så når vi snakket om globalisering, med tanke på outsourcing, så kan da de her menneskene som eier mye i Norge truer med å flytte fabrikken ut av Norge til et lavkostland. Det ønsker man jo da ikke skal skje. Man ønsker jo da å beholde arbeidsplasser i Norge. Jeg klarer ikke å forestille meg hvor mye 133 milliarder egentlig er. Helt avsindig som
Men uansett, de her menneskene, de her store organisasjonene og de her næringslivstoppene kan sette makt bak krav til politikere. Og f.eks. true med å rett og slett flytte fra landet. Flytte bedriftene og fabrikkene ut av Norge. Da har ikke Norge noen juridisk diksjon til å skattlegge eller til å ha noe makt i det hele tatt. Ok, så det her var penger. Og så har vi en til. En til som kan påvirke norsk politikk utenom valgkanalene, media og de med penger. Hva er den siste som, kan vi skal si, hovedbolken som kan påvirke politiske avgjørelser i Norge? Du burde kanskje funnet en oppdatert statistikk over de rikeste i Norge, men you get the point. Tenk litt logisk. Vi gikk gjennom mye av det her når vi tok for oss kapitlene rundt internasjonale konflikter og organisasjoner. Da, hvilke spesifikke internasjonale organisasjoner er det som kan påvirke norsk politikk? Det er klassiske kontrollspørsmål. På eksamen, som man forventer at dere kan, utenom, hva skal jeg si, de vanlige valgkanalene, som vi har tilgang til. Ja, veldig bra. EØS, helt klart. EØS, som med at vi er medlem av EØS, så får vi mye av det som blir bestemt i EU. Vi har mulighet til å si nei til avgjørelser som blir bestemt i EU, men det fordrer jo da at Stortinget ønsker å gjøre det. Og med at man har, som jeg sa tidligere, at de største partiene på Stortinget er pro-EU, som vil si Høyre og Arbeiderpartiet, så har man ikke sett at Stortinget har sagt nei til nye vedtekter som kommer fra EU, som vi da får direkte gjennom EØS, og som vi da setter i gang direkte inn i det norske samfunnet, helt klart. Og så var det sagt, hva det var? NATO, ja, helt klart. NATO er en annen organisasjon som vi må forholde oss til. Og nå er jo den nye bestemmelsen at nå skal alle medlemsland i NATO bruke minimum 2% av sitt BNP. Så vil si at Norge må gjøre forandringer på statsbudsjettet for å tilse at vi faktisk bruker 2% av Norges BNP til forsvaret, som skal være til nytte for NATO. Da må man kanskje ta fra andre verdige formål, og så må man overføre det til forsvarsbudsjettet. Tydelig eksempel på at en internasjonal organisasjon påvirker norsk politikk. Men så har vi en til internasjonal organisasjon. Kanskje den aller viktigste. FN, ja, helt klart. Veldig bra. FN har flere vedtekter som direkte påvirker norsk politikk. Og så tenker man at jo, man ønsker jo. Hvorfor ønsker Norge å være en del av det? Jo, kan gå videre. Jeg tenker vi kaller det for utlandet. der med at det er ikke bare internasjonale organisasjoner. Ja. Men de her er de tre viktigste. FN, NATO og EØS, som da gir oss det som skjer i EU. Vi ønsker å være medlem av de her. Spesielt FN er jo noe av det viktigste og flotteste. Jeg tenker vi som menneskehet har prøvd å få til å forandre verden og utligne sosiale forskjeller på en global globalt. Men da når Norge da kommer med en vedtekt som vil da forandre noe, som vil da Norge også innføre det i Norge. Men vi er også medlem av en rekke internasjonale avtaler som gjør at vi må da rette oss etter de. Forbund og klasebomber, vi er med i et flyktningssamarbeid, så vi da mottar flyktninger. Vi er med i et valutasamarbeid, som vil si at Norge har en krone som
forholder seg til hva som skjer rundt i de globale markedene. Og vi ønsker å være en del av alle de her organisasjonene, og være en del av de her internasjonale avtalene, være med i det store selskapet. Det har vi sett er viktig. For de som ikke vet hva en klasebombe er, så ser den på en måte slik ut. Et veldig effektivt våpen. En svær rakett fylt med sånne her små pellets, fylt med sprengstoff, som da du detonerer opp i luften, og så kan du dekke et svært område. I Sør-Libanon så tenker man at det er mer enn 30 millioner udetonerte klasebomber. Da USA, Russland og Israel har ikke ratifisert avtalen. Norge har ratifisert avtalen, som vil si at vi ikke lenger bruker slike våpen som vi kunne gjøre tidligere. Dette har jo direkte påvirket vår forsvarsevne, med at dette våpenet er veldig effektivt. Kan vi ikke lenger bruke det våpenet, så da må vi da finne på andre ting for å forsvare oss. Ganske enkelt. I tillegg til det så har ikke, kan vi ikke si, politikere kan ikke påvirke norske bedrifter i utlandet. Som vi sier at når de med penger, som vi så på litt siden, flytter bedriften sin ut av Norge og til et annet land, så har ikke politikere noen beslutningsmyndighet der. Så de her tre, media, de med penger og utlandet, er ofte de som blir brukt med å tenke hvem andre kan påvirke norsk politikk utenom de her valgkanalene som vi har gått igjennom. Da tror jeg vi tar en kjapp pause. Og da skal vi se på nytt kapittel, kapittel 8, norsk politikk. Noe politikk, noe for deg. Hvordan kan du påvirke norsk politikk?